nøyaktig gått 2 måneder siden forrige tur, men nå har jeg klart å få lura Dan Robert, heter Sør-Norge. Nå skal jeg feire 30 år i helgen, får vi se hvordan. Hva som skjer. Og nå må vi kjøre noen mil da. Denne her bilen, det noe av det minste jeg har sett. Det til og med mindre enn mopedbiler. Det vel noe dere ikke har sett før, det at jeg kjører bil. Nå på vei på E6-en sørover, hjem til meg. Og faktisk, hvis jeg overrasket at jeg kjører bil, så det faktisk jobben min. Ja da, det min jobb er jo det å kjøre. Jeg jobber med avis- og bladdistribusjon i Telemark. Og min jobb da er å lære nye bud og vise nye bud der de ikke kommer fram. Litt av forskjellig. Pass på de vi jobber til. Fy faen. Har du noen kroner da? Jeg mangler faen meg noen nå. Hvor mye mangler du? Jeg har noen kroner. En krone. Er det veldig mange som er pengeautomater langs veien her? Nei, en til. Kan du vinne noe? Jeg har fått ikke ny vei. For det skjer jo ingenting. Jeg synes egentlig det veldig rart å ha sånn her automat, vet du, på veien, og ikke når man vinner noe. Vi har faktisk en cola-automat, og der vinner vi hele tiden på jobben. Det gikk veldig radig helt til nå. Nå går det ikke mange meter i minutter. Men sikker veiarbeid er det, så fikk jeg ikke. Ha det godt da! Egentlig ganske utrolig det her, men vi må kjøre helt til Hvittingfoss, og det er 5 mil for Skien, for det endelig kunne bli en av Ringenes herrer, eller Ringenes herrer. I've got a drinking problem. Fy faen, jeg har følt det ordentlig helt. Jeg står stille etter øvnene. Ja, da er vi snart i Skien. Det er jo min by. Og det å være her nå, så får du hele Grenland. Som dere ser. Det er synd det ikke er mørkt nå, for da hadde vi fått alle lyset. Det er cirka en mil fra Skien. Er du glad i Grenland? Ja, det er jo hjemplassen min, du vet. Kanskje ikke verdens fineste sted, men det er der jeg bor.
Velkommen til Frode-TV-byen Skien. Det her jeg bor. Åh, det har vært en lang tur. Åh, det her kan vi ikke klare på i dag. Dette mitt rotehus. Da vi endelig i toppetasjen. I Øvre Skottlandsvei. Hvordan det å bo her? Helt greit. Litt varmt kan det bli på sommeren med grunn av toppetasjen, men nå går det per måned, så er det normal temperatur igjen. Så du har kost deg nå når det har vært kjølig og regnet? Da har det ikke vært så varmt her? Nei, det er jo bra. Men det er forresten bedre med varme i helgen nå enn regn. Vet du hva, Frode? Nei. Jeg har kjøpt gave til deg. Har du det? Og nå vil jeg... Altså, jeg har jo ikke pakket det inn. Nei. Men det ligger faktisk i kofferten min. Ja. Er det sånn koffert med koffe? Nei. Nei, ikke den slags. Nei. Men hvis du nå går dit, der går... Altså, du åpner den delen av kofferten som nå er stengt. Den? Ja. Og så tar du opp... Noe av ditt som er der først. Den? Og så, men det er faktisk, bare ta den på det. Og så tar du enda en ting, det er noe svart som ligger der, ja. En genser. Jævlig stilig. Hva står det på den? Fortell hva som står. Frode TV, King of the World. Det har vi kanskje hørt om i en tidligere utgave av Frode TV. Det er så stilig. Og så står det noe på baksiden. Ja, det har jeg ikke fått sett på. Nettadressen frodetvnorway.googlepage.com. Hva synes du om gaven? Jævlig bra. Det må jeg si. Det der kan du. Gratulerer! Ja, tusen takk! Det var kult. Nå ble det faen varmt i topplokket på meg, gitt. Synd at det er så varmt. Eller, det er jo veldig bra at det er varmt. Men det der er noe du kan bruke når det ikke er så varmt. Ja. For at å gå rundt med det der nå, det blir alt for varmt. Vi ser.